Bugün 10. ayın 13. günü. Cuma saat 1:20 olay dedi. Yağmur yağıyordu. İşte baldır çıkıp. Bugün hizmetleşlerimle tam kampka bağmakçı. Şuna işten baldır çıktım. Bugün cuma gün berip akşam aşağıda kamp kurup hayat ettiğen qaytkimiz. Degендek Norviklarning bir nemisi var. Yama günü demdik. Hurapi isim desek mi buldu hurapi günü. Fredag den 13 edip yani cuma günü ayının 13'ü her kandak vakittan ayın 13. günü ama cuma günü bulsa bu için qarı gün yani baxtsiz bo'lgan bir gün. Dep nima qildik endi? Bizim çaqchaqandek mush kunni tanlabdimiz. Şu hamda yağmur yağıyotdi. Ma benzin istasyonida toplashmoqchi hozir. Hammamiz oldiganlarni elib degandek. Shu qanday qildi? Tunji qatim xizmatdoshlarim bilan tang kampga chiqishim. Xudoyim bo'lsa beliq tutib olsak yaxshi bo'ldi. Beliq tutib, o bu degandek paransab o'tirib ko'ngillik bo'lishini umid qilaman. Havo shunaq, yağmur yağib qirishgandek tunugin havo ochiq, bugun yağmur, erta havo ochiq. Amal yaqanda bugunni tanlagandik. Chunki boshqa vaqt qilaylik, boshqa vaqtda hech kimga muvofiq kelmayotganmizmi? Bo'ldimsa takip qilinglar. Norvegiya kamp hayotini ko'rishni xohlasanglar kanalimga abone bo'lib takip qilinglar. Her hoş. Klar for mer musikk. Straks får du denne. Kampka geldik hazır. Og så er den nede i vannkanten der. Men Thomas, det er jo på den siden her da. Mye mindre her. Ja, man bruker ikke. Nei. Det er jo det sjukeste. Ja, de har sikkert 20 par sko, tursko, og de har jakker og bukser og i alle farger. For det er for at de skal ha. Bare la den chille der, for det er varmt. Det er det. Det er jævla varmt, kjenner jeg. Ja, det er det. Men kjenner jeg solbrent? Skal du spise mer, da? Du har hamburger sammen med det. Ja, jeg skal spise etterpå. Og jeg har sluttet med burgerdressing. Vet du hva jeg bruker? Nei. Chili bearnés fra Kiwi. Ja, det er godt, da. Fy faen. Isteden for dressing. Manzarının güzelliğine öğrendim. Hava güzel. Gecet. Azı saat 8:20, 8:30'da tutuptu. 10. ayın 14. günü. Tüne gün akşam kamp kurgandık. Tüne gün yağmur yağdı. Bugün hava açık. Ayada otadık. Ama ya da meşale yakıp degandek.
Benim çadırım abi. A7 birisi, A7 birisi, A7 birisi. 4 kişi. Hava sert sokak. Hem de kopup, ot yıkıp, naştılık kılıp anandakin, belik melik tutup anandakin öyle karapmamız. Og jeg må kjøre. Nå kan det greit før klokka 10 bare. Du må? Ja. Det blir ferdig 10 i kveld, da er liksom bakgrunnstrekkløpet. Ja. Men det er... Det hadde vært fint å sitte opp i utstøten på den setra. Det hadde det. Yes. Ikke at det er så ille her, altså. Sol, det hadde hjulpet. Ja, nå er det gærent etter oss nå da. Har du mulighet til å bære den, Nils, hvis du har frie hender? For at ikke du har, så skal jeg. Jeg bare opplevde hvor fin de snørene var inni alt buskas i går. Ja, men jeg kan ta med. Helt bra. At ikke har noe i hendene? Jeg skal ikke sigge, eller? Ja, du skal vel det? Ja, faen. Jo. Faen, er voksen den sekken der, da.